så fikk jeg jo følelse av at, det, at jeg hadde egentlig ikke ordentlig grep om de strukturerne som former hverdagen vår i dag. De algoritmene som styrer Facebook, Netflix, som butikker og alt, med, alt som vi omgås med egentlig. Og så fikk jeg unger, og så tenkte jeg hva slags råd skal jeg nå gi ungene mine? For nå ser folk at maskinene kommer til å ta over alle jobbene. Og så er det noen som sier at ja, da må ungene lære seg å kode. Og så er det noen som sier at nei, da må ungene lære seg kreative ting og synge og dans, for det er det eneste som maskinene ikke kommer til å ta over. Så da skjønte jeg at, ok, nå må jeg finne ut litt om fremtiden, fordi at den visdommen som jeg har fått overlevert fra mine foreldre, som var gårdbrukere, og den som jeg har opparbeidet meg i min ungdom, som var helt uten datamaskiner, den er liksom ikke gyldig lenger for den neste generasjon. Så da prøvde jeg å sette meg inn i det. Da stanket jeg rundt, snakket med dataeksperter, jeg snakket med politikere og folk i media og andre ting, og så var jeg på en haug med sånne teknologikonferanser rundt omkring. Så etter hvert så følte jeg at jeg fikk mer forståelse av det. Så leste jeg jo mange sånne andre bøker også, som handlet om kunstig intelligens. Men etter hvert så fant jeg vel egentlig ut at de spørsmålene som jeg startet med var ikke så interessant. For jeg begynte jo litt med det med å spørre, ja, hvordan kommer fremtiden til å bli? Og så fant jeg etter hvert ut at det var mer interessant å spørre, hvordan kan vi sørge for at fremtiden blir sånn som vi ønsker at den skal bli? Altså en fremtid som er optimalisert for mennesker og ikke for maskiner. Og så fant jeg jo ut at akkurat det med hva Google og Facebook vet om meg, og om pulsen min, og om de tingene som jeg søker på Google, som jeg ikke forteller om til noe annet og sånn. Det er en sånn creepy faktor, men det er kanskje ikke faktisk det farligste med Google. Det farligste er at de vet søkevanene til mange milliarder av mennesker, og den makten det gir dem på et sånt stort nivå. Ikke minst til å ta over verdiskapninger i andre land som Norge, hvor de ikke betaler noe som helst skatt. Og så ble det mer som bok hvor, som handlet om samfunnet, og ikke så mye om meg selv og mine spørsmål, og hvordan makten forskyves og bli konsentrert hos en liten gruppe med veldig rike folk i California, mange av dem. Og hvordan vi kan gjøre noe med det i et sånt lite land som Norge for å bevare velferdsstaten vår og den tilliten vi har i samfunnet.